Avislesningen i Skandinavia endret seg rundt årtusenskiftet. Det ble mer og mer vanlig å gi kunden valgfrihet. Ønsker du avisen kun på lørdag? I dag tar vi jo det som en selvfølge. Parallelt fikk distribusjonsselskapene det stadig mer utfordrende, da gode lønnsoppgjør for avisbudene og en stagnasjon i opplaget medførte en vesentlig strammere økonomi. Bransjen ble enig om å samarbeide om distribusjonen i de områdene som var dekket av bud, og man ønsket å se på mulighetene for å få budene til å ta med seg flere produkter. Gammel teknologi var ikke tilpasset de nye behovene, og det hadde skjedd svært liten utvikling på dette området de siste 20 år. Så i år 2000 fikk Aftenposten forskningspenger til utvikling av elektronisk budbok. Et godt samarbeid mellom enkeltpersoner som Tore Stangeby og Arne Slettholt i Orkla, nå Edda Media Distribusjon, og Per Iversen i Aftenposten, førte til at man ble enig om å danne et selskap sammen. Dette selskapet skulle utvikle elektronisk budbok i henhold til resultatene fra forskningsprosjektet. Selskapet som fikk navnet Distribution Innovation AS ble dannet 30. august 2001. Tone Løyland, som allerede holdt i forskningsprosjektet, ble utnevnt til daglig leder. DI hadde den gang, som i dag, mål om å bidra med teknologi som sikrer at avisene skal kunne utvikle nye produkter, og at distributørene har effektive løsninger for å kunne levere produktene så enkelt som mulig. Utviklingen av elektronisk budbok, e-budbok, startet opp. Den første versjonen av e-budbok ble lansert april 2002. Det var stort fokus på brukermedvirkning og deltagende observasjon for å utvikle et bra system for avisbudene. Her ser dere test i 25 kuldegrader. Ja, det er frostrøyk. E-budboken fungerte mens mange biler sto. Målet var å utvikle en teknologisk løsning som budene opplevde som et hjelpemiddel for å gjøre en bedre jobb, og i tillegg bidra til at budene kunne utføre en stadig mer kompleks distribusjon. Arbeidet med utviklingen av e-budbok gikk veldig bra, og et godt samarbeid med Sintef bidro til at vi fikk en løsning som budene virkelig ønsket. Selskap etter selskap faset inn løsningen, og i 2003 utfordret Orkla og Aftenposten A-pressen på å bli med på videreutvikling av DI. A-pressen ble med på eiersiden i november 2003. Samtidig ble Mediapost dannet. Mediapost utnytter den teknologien DI har, og den kapasiteten det enkelte distribusjonsselskapet dekker for å tilby distribusjon av, i første omgang, abonnentsprodukter. Mediapost har de samme eierne som DI. Vedlikehold og standardisering var nå i fokus. Felles rutenummer for avisbud i Norge ble innført, og rutiner for å oppdatere et nasjonalt adresseregister. Alle nye leiligheter i Norge leses nå dynamisk inn i basen. Vedlikehold av transportnett og produksjon av pakkemateriell, som sikrer at avisen blir pakket i henhold til postens krav, ble utviklet. Alle trykkeriene krevde ulikt opplegg. Fra 2006 produserer DI pakkemateriell for de avisene som ønsker å bruke DI som sin logistikkpartner, og DI-avisproduktet ble lansert. Aftenposten er først ut i januar 2006. Vi var nå klare for å se på hvordan man kunne utvikle løsninger for å ruteoptimalisere på en mer effektiv måte enn det som var standard i bransjen. Sintef hadde allerede utviklet en optimaliseringsmotor, og sammen med Sintef startet vi et nytt forskningsprosjekt der vi nettopp skulle se på hvordan man kunne knytte et webgrensesnitt opp mot en optimaliseringsmotor, og samtidig se på effektiviseringer for å kunne gjøre dette mest mulig live. Mål om å være ferdig med en revisjon på tiden det tok å ta seg en kaffekopp.
Et svært spennende forskningsprosjekt startet der mye teknologiutvikling og til tider tunge diskusjoner ble gjennomført. Ikke minst hvilke måltall skal legges inn i modellen for å sikre at korrekte tider blir resultatet. Gangfart, kjørehastighet, akselerasjon, retardasjon, tid brukt på å levere i postkasse, på matten, finne fram produkter og så videre og så videre. Igjen fikk vi til et flott samarbeid mellom sluttbrukere og forskere og utviklere og forretningsutviklere i DI. Mange var skeptiske til om man kunne stole på resultatet fra automatisk optimalisering, men resultatene viste seg å være svært gode, og de fleste av DI sine kunder benytter nå ruteoptimaliseringsmotor Spider fra SINTEF, integrert i DI når en ny revisjon gjennomføres. De nye mulighetene gjorde at man fikk utviklet bilder som viste status og oversikter på hvordan distribusjonen hadde gått, og ledelsen i distribusjon og avis fikk tilgang til rapporter. For å få logistikkjeden til å henge sammen, ble e-sjåfør utviklet. E-sjåfør bidrar til at sjåførene får et verktøy for å lette utkjøring av produktene, og ledelsen får en mulighet til å følge transporten, samt mulighet til å analysere og planlegge transporten løpende. Etter et internt prosjekt i DI ble det besluttet at DI fra 2009 også skulle satse på utlandet. DI sin første kunde i utlandet var Amu Jakelu, nå Manu Oy, eid av Alma Media. Oppstarten i Finland ble en viktig prøvestein på om systemet kunne fungere også på finsk, og om vår antakelse om at kravene til teknisk løsning var noenlunde like i Skandinavia. Parallelt fikk vi henvendelse fra Sverige, Prolog, og i løpet av 2009 ble avtaler skrevet med begge selskapene. Utvidelsen i bruk av DI-løsninger bidro til et større fagmiljø og muligheter for flere gode produktmuligheter. Personlige relasjoner mellom kunder i nettverket og utveksling av best practice på tvers av landegrensene var utstrakt. Fra 2009 og utover har DI utviklet stadig nye produkter for avisene. Bookingløsning for innstikk og vedlegg sikrer at verdikjeden fra avisen, distributøren eller salgsselskapet får en felles plattform å jobbe i, og at informasjonsflyt, avlønning og materiell blir produsert med den samme informasjonen. En viktig del av verdikjeden på logistikk manglet. Personal- og lønnssystem for distributører var etterspurt, og DI gikk i 2009 i gang med å utvikle dette. Systemet administrerer alle ansatte og sikrer at tariffavtaler er dekket. En videre integrasjon mellom distribusjon og personal kommer til å gi nye muligheter for å sikre god og effektiv distribusjon. Å sørge for at avlønningen ble korrekt har vært et omfattende arbeid med stor variasjon i avlønningsregler, stillinger og lokale særavtaler. Sommeren 2011 skal de første kundene ta systemet i bruk. Fra 2011 tilbyr også DI løssalgssystem for avisene. Vi håper vi kan gjenta suksessen med å lage et bransjesystem på dette området som gjør at flest mulig aviser kan utnytte felles adresseregister, felles forhandlernett, knytning mot butikksystemer for å få dynamisk salgstall med mer. DI fra dag 1 er drevet av kundene, og det er felles visjoner og mål som driver oss videre. Vi i DI har stor tro på bransjen, papiravisen og framtiden. Vi gleder oss til de neste 10 årene med nye produkter og nye muligheter. For én ting er sikkert. Gårsdagens behov er sjelden morgendagens behov.